Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Woodshire. Da har vi kommet til torsdagen, og i dag skal vi være bonde. I dag skal vi ikke være noen skogsarbeider. Mange synes det nok sikkert er trått, fordi at det, jeg vet det er mange som vil se skog, men ta det helt med ro. Skog kommer det mye at og fremover, så det blir mye skog, så det er ikke noe å bekymre seg for. I dag så har jeg gjort litt forhåndsarbeid på dagens episode. Jeg og avløseren må være nede og plasserte skurtesker nede på det jordet vi skal høste inn. Og så har jeg gjort klar Valteren, så den står klar for dyst. Så vi skal ikke stå og ta og bruke noe tid på å prate i det hele taket. Vi skal kaste oss opp i, få fyren opp og få dengt den ned til skurtreskeren. Så skal vi bare kaste oss opp i den, så skal vi begynne. Jeg vil prøve, jeg vet ikke om jeg får gjort det i dag, men på innehavende episode, men jeg vil prøve så godt jeg kan å få høsta inn og pressa. Men, for de som vet at pressing gjerne tek litt tid, så det blir annen slags pressing her nå i dag enn det var på andre episoder. Fordi der oppe er det bratt, så der er det ikke egnet i det hele taket faktisk å bruke rumballepresse. Så i dag så skal vi få kjøpt inn en billig firkantpresse som vi skal få brukt til akkurat den biten der. Og her er det trøngt. Jeg lurer litt på om vi skal være frekke. Og så bare få plassert Valteren inn her. Det kan vi gjøre. Han var litt unna den bilen, så vi trengte ikke bruke blinklys der akkurat nå. For det er jo bare til å få tak i første ytterringen med den Uff, nå fikk jeg gjerne teppet. Skurtreskeren! Hæ? Og så kan vi ta med oss Valteren bort etterpå da. For da bør vi ikke være bekymret for at den tar opp plass der vi skal kjøre med maskinen vår. For vi trenger åpen plass, skal vi få gjort dette. Så som sagt, jeg skal dele opp etter beste evne i dag, altså. Det skal ikke være noe langdrage, hverken med kjøring eller noe så helst. Så vi får håpe jeg får til det da. Jeg regner med at det går bra. Så da er det faktisk ikke noe annet å gjøre enn å bare kaste seg ut i det. Jeg bruker det normale utenfor CabView i dag. Skal vi se. Dette har vært slik. Ah ja, det er soyabeans. Fy flate. Ja, ja. Da ble det greit. Da ble det sparandikken for ganske mye rart å se på i dag. Da får vi starte opp her på høsta inn dette. Få kjørt det bort til griseplassen. Det er jo første prioritet, fordi at vi skal jo ha alt dit. Og så blir det da som sagt ikke noe pressing i dag. Da kan du tenke meg som sagt at det var nok mange som ble glad for akkurat det. Men jobben kjente blir kortere, på grunn av det at soyabeans er veldig smått, så det tek lang tid å fylle den maskinen her. Så da kan det faktisk hende at vi får starta og høsta inn litt vete at lell, fordi at vi har en jorde til jeg skal høsta inn. Og det jorde der, det vet jeg at det er vete. Det er jeg som har surra, som normalt. Jeg var 110% sikker på at jeg hadde bort og sjekket at dette er bare vete. Men, det som jeg sa, det er ikke noe å bekymre seg over, for da blir oppgaver generelt kortere. Nå var det noe jeg skulle prate på. Jo, det var dette der jeg fikk litt tilbakemeldinger på, dette med å bruke høgstmaskin oppe i skogen der. At mange ville egentlig at det helst skulle kun bruke hånd, fordi det var så norsk som overhovedet mulig, da. Litt eldre type norsk, kan du si. Jeg er fullt inneforstått, og jeg er egentlig helt enig i det selv, men vi må tenke litt rasjonelt, fordi at vi skal jo ha ut en god del timer oppe der, så derfor så er det maskin. Og hvis man tenker over det så slik som det er nå i dag, så er jo maskin er jo veldig mye brukt. Det er vel snart ingen som hugger ut store mål uten å bruke maskin, så derfor så har jeg tenkt at jeg synes det er greit at man bruker høgstmaskin. Men jeg skal selvsagt, der jeg vet at det er bratt, ulent, egentlig at det er veldig urealistisk å bruke høgstmaskin, der skal vi selvsagt gå tilbake til motorsag og vinsj og bruke håndmakt.
Da skal jeg med ha fått inn den der modden målebånd, slik at jeg kan få målt opp så jeg har lik lengde på alle stokkatten, slik at det ikke blir noe sånn at enkelte stokker er mange meter, og andre er ja, bare noen korte spirer. Så skal vi med sortere det vi ser på som tømmer altså, og slip, fordi at det som er bare søppelt av det, toppen av buskutten, det sorterer vi ut, og så kjører vi det ned for seg selv. Fordi at jeg prater jo på det at vi skal ha, vi skal selge woodchips der med. Vi skal ikke bare selge plank og rent tømmer. Tømmeret som ikke er slip, det skal vi kjøre en andel på ned til sagbruket vårt, nå holdt jeg på å si sagverk igjen. Og så skal vi kjøre resterende inn på tog og på salg. Så jeg håper at vi faktisk kan få dratt inn en ganske god sum med å selge tømmer nå. Det er i hvert fall det som er tanken rundt det da, at vi skal kunne gjøre oss ganske produktive. Og ikke minst at vi skal ha en god pengesum. Så, ja. Jeg var litt rann egentlig oppgitt på dette at jeg ikke fikk kjørt slik som jeg egentlig ville på dette mappet her. For egentlig så ville jeg da at vi skulle starte med det vi så på introepisoden til utstyr, og så skulle vi jobbes oppover. Så jeg kommer nok til å bli litt strengere på dette i fremtid, for jeg får så veldig mye tilbakemeldinger med at folk vil at jeg skal ta inn ditt, jeg skal ta inn datt, og da får jeg ikke gjort det på den måten som egentlig jeg tenkte at jeg skulle gjøre det. Så neste gang som tar over her, da må alle bare være innforstått med det at da starter vi med det utstyret, og så skal vi kjøre med det utstyret. Men det er selvsagt som tar over her for Woodshire. Det er ikke noe å prate om det som tar over for Well in the Old Farm som er på tur til å gå ut med nå. Så det skal bli litt artig. Og jeg, som, det som jeg sa, jeg startet jo med det her. At det utstyret som jeg visste at vi hadde med IC-kontroll, så bytte jeg jo selvsagt over til IC-kontroll. For den Valtran og den casen er jo faktisk base game. Ikke base game da. Men det er det du starter med her. Men det er bare at jeg gjorde om til det, at jeg fikk det med IC-kontroll. Der fikk jeg prate bort 7,5 minutter. Mens man drev å suse opp og ned. Det jeg tror jeg skal gjøre nå, jeg skal ta og bare få trampa dette her igjennom. Ta det utenfor record. Men når den er full, den skal tømmes, selvsagt, da kommer vi inn at. Og når vi har gjort det, så skal vi få flytt maskinen over på vetejordet. Begynne å høste vete der i dag. Det kan kanskje hende i kjentegrødet på den måten at avløseren tek skurtreskeren, og så kjører mø bak med valter av presse. Men det spørs på hvor rask den her er bi, for når vi skal presse firkantbund, som sagt, så er det er så mye raskere. Det er helt utrolig. Så derfor så litt med å se om det er en mulighet eller ikke. Kan du stoppe? Nei, det kunne han ikke. Jeg prøver også å få lagt alt dette her oppsortet som kommer ut bak maskinen, slik at det dekker mesteparten, for dette er jo faktisk gjødsel. Så det er en fordel å få dekket så mye som overhovedet mulig til jordet, for da slipper vi ha på før mye gjødsel. Så driv og fundere, for at vi har jo ikke tilgang til blaut møkk, enn noe på møkk i det hele taket. Så jeg driver og funderer om vi skal faktisk ta oss den friheten til å kjøpe møkk som vi kan få spredt på her, før vi pløyer om å gjøre om dette jordet. For dette jordet her skal bli grasjord. Det har jeg bestemt meg for at vi skal gjøre. Så da blir det ordentlig å drive på her og suse, og skal prøve å få gjort dette beste evnet med rundballepressing, og få laget det til silobunter, da, slik at vi kan selge det. Men nå skal jeg ikke sitte og kakle mer. Jeg skal ta for dette her offscreen, og så se oss med så fort jeg er ferdig. Da er vi ferdige med å få inn sojabinsen. Så da skal vi bare få tippet dette opp i hengeren, og så skal vi få reise og hatt dette opp på der jordgrisen. Og når vi har gjort det, som sagt, så skal vi komme oss over på dette der jordet der vi har vete. Så skal vi begynne oss å få høste inn der, for jeg er veldig giret på oss å kunne få gjort mest mulig til å slekke oppgaver nå, slik at vi slipper å ha de oppgaver uten senere. For det er greit å gjøre seg ferdig med en ting, og så ikke drive oss og dra det opp at før mange ganger. Det blir liksom ikke så veldig bra når det blir oppatt innhold.
Det var det jeg prøvde å komme frem til. Slik, så skal man bare få pakket sammen denne maskinen der, så skal den få stå til vi kommer at. Da flytter vi den over så fort vi bare har fått dør borte med Valtran. Fordi det som er, vi skal ta en titt på etter jorden når vi kommer at, for jeg er nesten 110% sikker på at det er mye så eget det, så da er det veldig greit. Her var det klart, så da er det bare for oss å kjøre på. Jorde nummer 5 blir det. Det er jo dette jordet her, det da. Jeg håper at dette der er som jeg ser. Ja, men vi skal se på dette på. Nå skal vi bare konsentrere oss om å komme opp og få gjort det vi skal. Tippet til dette lasset her og komme oss opp alt i maskinen. Vi vil ha gjort mest mulig i dag, så vi må være litt aggressiv i kjøringen. Jeg liker ikke å gjøre det, men trafikken går så sakte, så vi har ikke muligheten til å ligge bak der i 15-20 km i timen og rett og slett dasse. Ikke syndagen i dag, så vi trenger ikke noe syndagskjøring. Men du verden, altså. Jeg er så fornøyd med denne traktoren her. Nå valter han. Fy flata, altså. Den er god. Det er en jagge med bare å gønne på, så han dreg så vilt denne traktoren her, at det er bare en fryd å kjøre den. Vi må se her. Vi må komme oss inn, og så får vi ikke kjøre for fort opp denne rampa, eller så blir det bare tatt at vi høppa. Slik. Men jeg skal ta oss og tippe tøy, og så skal jeg komme meg ned, og så se oss med nede. Sånn. Da har jeg vært og kjøpt inn presse og litt. Den kjører jeg på casen, som dere kan se. På grunn til det at det gjorde nede der, jeg mente på grunn til farga, for at når det er ganske mørkt så pleier det egentlig å være vete, men det var jo selvsagt sojabeans nede der med. Så nå begynte jeg oppe her, nå har jeg taket det største andelen frem til nå, så driver avløseren og tek den delen som jeg kaller minst, den driver han med nå. Og så får vi se hvor langt vi kommer, for nå tenkte jeg da at nå denger jeg inn resten av episoden her og nå, slik som det. Og så det som eventuelt blir gjatt, det får vi ta inn på i andre episoder. Jeg er litt usikker på når jeg eventuelt skal ta det inn, men det blir i hvert fall på i andre episoder da. Så jeg tror det blir ganske greit, og nå er det jeg har sett på været, og det er ikke spådd regn, så derfor så tenkte jeg da at det er greit. Da går det an til at dette her ligger ute en liten periode, uten at vi bør bekymre oss for at det skal bli blaut. Og så kommer vi bare til å gjøre det litt slik som jeg vil her nå, alltid på å si. Og så kommer jeg til å rydde opp til sjuende og sist, for jeg lyt bare utnytte meg til å svinge opp den her nå, og så kan jeg heller ikke begynne å ta fornemme han borte der, fordi at da begynner han å kjøre inn i bunta mine, og så står den fast, og så, ja, vi vet hvordan dette der er vi. Så jeg skal prøve å unngå å legge at for mye bunta akkurat der jeg må kjøre på langs etterpå. Og blir det for gale, så får vi kjøpe inn slik at vi kan få fløtt buntaten. I hvert fall bare slik at vi får presset ferdig da. Men jeg tror at det blir bra. Når vi har fått høstet inn denne veta her nå, så er dette her siste veta som vi tek vare på helm ifra. Vi har ikke behov for å ta inn mer helm enn dette vi har nå, for nå får vi da firkantbuntaten her, og etter det jeg ser, så tror jeg faktisk at det kan bli nokre bunta. Og vi skal ikke ha inn noe slik der overdimensionert, eventuelt med gris. Det blir bare nokre få, slik at vi bare har litt inntekt, og har muligheten til å fore bort det vi høster inn til vete og slik da. Så det er liksom ikke noe slik der storsatsning vi skal ha til med, så da bør vi som sagt ikke ta vare på alt. Men jeg skal sette meg opp da, et slik der bale storage til for firkantbunt, slik at vi kan få lagt disse firkantbuntene her inn, og så spare deg med eventuelt til grisestell, eller til en dag vi trenger penger. Så vi får bare se hvordan det blir. Men denne casen her, den var lykkelig til å dra denne pressa, altså. Fy flate. Her er det ikke mye at han henget. Denne bare gønner på den. Så måtte jo selvsagt dette komme opp akkurat der. Nei, men i alle land og rike. Her skal det komme opp på det med ditt og datt. Det er rart dette der, at når jeg sitter
og ikke on-screen da, når jeg sitter slik og jobber inn, sånn som jeg har gjort frem til nå, da popper det ikke opp noe slike beskjed. Men så fort jeg har trykt på record, da kommer det, vet du. Da plopper det opp. Nei, flate. Der har det dødt uten bunt. Æsj. Hvorfor måtte den legge seg akkurat der da? Ja, men for sånn, det kan hende med at jeg kan lettvint dytte på den med casen etterpå. Kanskje den ligger slik til at det ikke bør dytte den heller. Hei, denne har lagt seg dumt, og du dæven. Ja, dette der er nok noe vi må prioritere litt senere. Og der datter selvsagt ut 1T. Ja, der ser den at den ikke kan jobbe akkurat friferdig på jordet. Det gjør til det at buntaten legger seg litt slik dumt til tider. Men det får bare være som det er det altså. Vi skal se hvordan den bunten så datter nå la seg når vi kommer opp. Jeg tror kanskje det gikk bra. Og så har vi jo muligheten til å blåse ned da, og sette lastapparat på Valtran. Og bare ha den stående slik ut på kanten til jordet der, så hvis det er slik at det er noe mulig å få bort, så bare hente med den og bare flytte over. Lettvint og greit. Men det er fint her på Woodshire. Voldsomt flott. Jeg sa jo dette i starten her, at det ligner egentlig voldsomt på Altenstein. Bare at det er en, hva skal jeg si, forstørret Altenstein. Det blir vel det rette. Du har egentlig samme åsatten og slike ting, bare at du har mye større map å leke det på. Jeg synes det, Woodshire, selv personlig, så synes jeg at det er et veldig, veldig, veldig oppegående all-right map. Jeg har mye moro her. Og det er ikke bare flatt. Her er det både med flatt og skrått og bratt og ja. Du har egentlig full pakke. Noe som gjør til det at mappet appellerer i hvert fall godt til meg. Med liksom det at, jeg har jo sagt dette hele tiden, at jeg synes det er moro der det er ikke bare flatt. Fordi at jeg synes det, når det bare blir flatt, så er det liksom sånn, ja, da blir det plutselig så veldig billedlikt å spille. Jeg liker det når jeg kan ha en litt slik, så det er i hvert fall på en måte bedre en viss andel realisme da. Og da synes jeg slike maps at det er helt genialt. Så der ja, jeg avløser han oppe og snur. Han har ikke sett i gang noe varselblink enda. Det er bra. Da er det tenkt på at det er en stund til enda, at han skal bli tømt. Det setter meg pris på. Det er noe tull dette der når han sitter midt i et arbeid, og så må han over i en annen traktor, fordi at avløseren, den skurtreskermaskinen som avløseren bruker, den er full, og så ja. Vær så snill, ikke dette ord. Jeg tror det gikk bra. Jeg tror vi klarte å redde oss inn akkurat. Eff, det der skulle ikke sagt, flate. Det var onkel Jøk, vet du. Fordi at det nå pipen, en helper E has nearly full grain tank. Ja, ja, det er 80% da, så vi bør ikke skrike brann enda i hvert fall. Lurer på hvor mange bunter dette er totalen bi. Det er litt tåpelig på disse eldre buntemaskinen uten. Jeg synes det kunne vært lagt opp en liten slik der ekstra sak. At du faktisk i hvert fall kunne ha ført med på om hvor mange bunter er bi. For her har jeg ingen, har ikke peiling. Jeg vet ikke hvor mange man har presset hiten til seg gang. Da må jeg stoppe opp og begynne å telle. Men det føler jeg liksom at jeg har ikke behov for å gjøre det akkurat nå. Sånn gikk dette. Det gikk bra. Presset bare elegant, dytt og pitte litt til, så valgte den over. Så nå tror jeg forsyner meg i at mens han er nedi der. Det kan vi gjøre. Nå mens han er nedi der, så kan vi utnytte og i hvert fall vare bort på her. For jeg tror dette her blir bra nok plass åt nå, altså. Jeg tror ikke han kommer til å skrike for den versle buntaten som ligger der. Så skal vi få taket av dere der. Vi må snart få hoppet over i Valtran, få tømt skurtreskeren hans, slik at han kan fortsette i sin jobb. Bare slik at vi blir fort ferdige her. Jeg håper egentlig, men det kan vi finne ut. Ja, kanskje. Hvis jeg har veldig, veldig, veldig flaks, så klarer jeg kanskje alt på innehavende episode. Men jeg tror det at vi må avslutte rett ved vi egentlig er ferdige omtrent, og så fortsette. Men jeg ser i dag at det står at 5-10 minutter for å få gjort dette ferdig. Da kommer jeg til å bare trampe gjennom, altså. For det,
Jeg har sagt det før. Er det slik at når du har hatt bare pitte, pitte litt, så er vi ferdige, da gjør vi oss ferdige, altså. Ellers så blir det så trått for da neste episode, som om teat liksom, der vi slapp på førige, og det... Det fungerer til tider, men det er ikke hele tiden det er like heldig å gjøre det på den måten. Nå trodde jeg da at han skulle si han var full, men han rester ned over han. Det er bra. Jeg tror ikke han har så veldig mye mer enn en 2-3% tur-retur. Så egentlig så skal han klare en tur til oppåt han, før en, det er fullt. Hvis det ikke plutselig er litt bedre på neders nedi der da, at det er mer... at det er bedre gjødsla enn et eller annet, som gjør at det er mer nedi der. Jeg har vært borte der før, slik halvgjødsla jorder. Det er noe skikkelig svineri. For da plutselig på en annen plass på jordet så gønner det gjennom, fordi at der er det kjempemykje, og så andre plasser så er det mindre at da. Så er det ubegynnet solnedgangen. Dette var jagge fint. Ja, han er nede der enda. Jeg ser han driver og snur nå, så han kommer nok opp alt en gang før han bøver å tømme den. Det er bra. Nå har jeg bestemt meg for en liten investering jeg skal gjøre, for å kunne få bedre kvalitet på videoen fremover. Så nå, det blir nok i sommer en gang, jeg er litt usikker på når i sommer, men det blir ganske tidlig på sommerhalvåret. Så blir det head tracker, altså slik en som når jeg beveger på hugget, så beveger hugget ut til mannen på spillet seg. Slik at jeg har sleppt de der bråe bevegelsene der, for da er det jeg som har full styring. Og jeg klarer ikke å kaste så fælt på hugget mitt som det der, for da får jeg nakkekink så det dundrer etter. Så det kan bli all right å få inn, fordi alt som gjør litt mer realistisk, det vil jo en headtracker gjøre. Men ikke bare det, men det vil bli bedre for det kan å se på. Og det er jo slik som må kalle for win-win-situasjon. At det faktisk er mye bedre for det ikke å kunne se på videoen. Så det gleder jeg meg til. Det skal bli veldig positivt når jeg kommer dit hen at jeg kan få kjøpt inn og begynt å bruke det. Og det håper jeg som sagt at merkes godt på videoen. Da skal vi få bare gønne oss bort. Skal vi se hvor mye tid har jeg brukt. Ja, jeg har ikke brukt så mye kjellene. Det er det som er det verste av alt. Jeg ligger egentlig ganske greit an. Vi må se her. Ja, jeg vet at det er ikke bra. Jeg kjører jo rett ut i avlinga, men litt avlingstap må vi bare tåle, altså. Jeg skal bare lete av den for løp til å tømme seg i offscreen, jeg. Der var det gjort. Da kan vi kruse oppåt. Skal vi se. Jeg tror vi skal, før vi kaster oss inn i casen, så skal vi bare få tømt Valtran. Det er slik at den i hvert fall er tom og klar for siste tømning på den skurtreskeren. Så er dette her bankers. Kanskje vi klarer å bli ferdig i dag, Lell. Det hadde vært en fryd altså, hvis vi hadde klart det. Da hadde jeg blitt veldig, veldig, veldig glad. Jeg synes det liksom er greit å få gjort seg ferdig med oppgaveuten, men slik som skurtresking, det går jo an til å dele opp. Men slik som når de med slott, for eksempel skal ha en silo eller turtøy og slike ting, da må den gjøre seg ferdig der og da, på grunn til ellers så, ja, de kan ha jo sett det før, hvordan det blir da, for da legger det seg at en kommer på et nytt gras frem til neste episode, for vi spiller jo et døgn. Og her på Farming Simulator så er det jo fysikken slik at det vekser opp at i døgnet, så ja. Nei, hva kan du drive med der nå da? Dette der må jeg bare sjekke ut straks tilbake. Nå, jeg må oppe til casen. Der jeg hadde snudd med Walter, han trodde maskinen at det var tomt for å vite. Så derfor så stoppet jeg opp der og drev meg et eller annet underfundig påfunn. Ikke vet jeg hva det var, men det er nok mest sannsynlig at jeg trodde at det var tomt. Og ville snu midt i jordet der, og det var egentlig noe skikkelig dumme påfunn til den maskinen der. Så det vi skal gjøre nå, jeg tenkte for å være effektive, og ikke minst unngå å sperre den der skurtreskeren, så skal vi begynne å kjøre rett opp og ned her med. Det har vi full muligheten til. Det eneste vi bare passer på er at det ikke detter ut noe bunt der vi skal kjøre på tvers etterpå.
Før dette tar noe bunt når det ender oppå der, så blir det jo til da at jeg sperrer meg selv, og det blir i hvert fall dumt. Men jeg får prøve å unngå det, da. Jeg får prøve å være så lite dum som mulig. Det er ikke hele tiden like lett, si. Vi må se om vi tar den opp her, mø. Der blir bra, det. Jasta, herregud. Her er det ingen problem. Her bør vi ikke tenke på at det kommer til å dette ut noe bunt oppe. Og dessuten, når jeg kommer frem på noen, så løfter jeg pick-upen på pressa, slik at han ikke driver og dreier med setta som er borti der. Sånn, opp med den. Så er det bare å kjøre sakte rundt, slik at de ikke kaster til den ene bunten bakpå der. Ned med pick-upen. Ja, dette fungerer flott, det. Kunne ikke vært bedre, dette her. Og som sagt, casen. Overraskende flott maskin. Den gjør jagge med veg i vellinga, altså. Veldig lettvinn, og så selv om du har denne der dumme veggen som kommer opp i det synet der, så er den overraskende oversiktlig lille, altså. Jeg sliter ikke med å se hva jeg driver. Så det synes jeg er veldig ordentlig. Og der, ja. Ha-ha-ha. Jagu, hva er det kald beregning på den bunten der? Ho-ho-ho-ho. Skulle ikke være kaldere beregningen, det der og der og der. Sånn. Så må vi bare passe på at den blir lempet også. Der tror vi datten ut. Ja, kanskje. Jeg håper at jeg ikke hadde den helt ytterst bak nå. Så jeg flikket den til når jeg tok den svingen der. For det er noe da uten når bunten er nesten på tur ut, og så tek du en sving, og så hitter du bunten. Så slik som den renner her, hvis den ikke tenker seg litt om når den kjører, så er det fort gjort at han bare slenger den bunten som er på tur ut over maskinen. Den slenger den langt ned i skråningen der. Men som sagt, så lenge han følger med, så går det som regel bra. Snart som vi har fulgt episoder, jagu, og vi er snart ferdige med, så jeg synes det at vi har gjort jagu med en god innsats. Vi har holdt dette her ganske innenfor tidsrammet, altså. Har ikke vært noe underårsluntring der, vil jeg da si. Vil heller si at vi har gjort en skikkelig god innsats, veldig mye bedre enn det jeg egentlig hadde sett for meg at skulle gå an til å få til i dag. Overrasker meg selv, det er bra. Hello! Vil ikke være med helsegongen, ja. Han er for opptatt i jobben sin, en slik der oppstanda Sigfisulf som ikke kan være med på Adel litt moro. Må så kaste oss inn natt her. Der går så... Jeg kan tippe kanskje 3-4 minutter over tida, vil det nok kanskje bli. Men det jeg tenkte at jeg skal ta et par turer, NX kan ta en tur til ned, og så når jeg er på tur oppåt, flate der har det dødt uten bunt, vet du. Det var dumt. Men når jeg er på tur oppåt, det var det jeg skulle si, så kan jeg ta resterende, mye til det resterende, i hvert fall offscreen. Og så kan jeg komme inn at når jeg er så godt som ferdige, for da... For vi delte opp, og så slippte ikke han å sitte og se på resterende alt dette her, for det er jo ikke akkurat noe slik. Det er jo ikke interessant slik i lengde å sitte og se på. Så derfor så tenkte jeg at da er det greit, da kan jeg sitte og dille litt resterende til kjøringen. Så da skal jeg fortsette, og så se oss med om ett sekund. Da har vi fått komme i mål. Så det vi skal gjøre nå, skal vi bare kjøre bortåt, og så bare få tømt denne maskinen. For da gidder vi ikke flytta på Valtram bare for å gjøre av det. Så når denne der nå er tømt, så er det at ei ramse, en ei rad med helm på, som vi bare skal få pressa inn. Og så når vi har gjort det, så er vi faktisk ferdige. Og jeg klarte å få pressa inn alt i dagens episode. Jeg hadde egentlig hatt lyst til å ha mer... på selve pressingsarbeidet, men så jeg drev egentlig og vurderte en timelapse i dag. Men, som jeg har sagt før, så sitter jeg alene med oppgave uten om dagen, så jeg har ikke så mye tid til å redigere inn slike der ting som jeg skal ønske jeg kunne ha redigert inn da. Som for eksempel timelapse, rett som det er og slik. På grunn til at det går mye tid i redigeringen, og da mister jeg tid som jeg egentlig skulle hatt til å spille inn. Og det er ikke helt bra. Så nå skal vi bare få stoppe den, hoppe ut, og så skal vi bare fort hoppe inn i Valtran, og bare
få over den slik, for nå bør vi ikke få tømt den i dag. Så er det bort, få tak i den vesle siste betaen med casen, og så er vi ferdige for i dag. Da kan vi sette oss ned og nyte kaffekoppen, for da vet vi da at den er vel fortjent med tanke på innsatsen som har gått med for å komme hit i dag. For dette var jagge med mer arbeid enn jeg hadde sett for meg, altså. Det var faktisk helt horribelt, mye arbeid det ble. Men det var jo på grunn til at jeg gjorde det som egentlig skulle bruke til helm, da. Det var jo mye, mye mindre i størrelse. Så hadde det vært at vi brukte det jeg gjorde, så hadde vi vært ferdig mye før. Og vi kunne ha delt opp episoden litt annerledes enn det vi gjorde i dag. Men, man skal ikke bry seg for hardt over det. Skal vi se her da, om det er datt ut noe nede der, eller om vi klarer å få alt og resterene hit. Hahaha, det ser ut som vi skal klare. Du vet ikke hva, da dreier vi det med oss opp i toppen, så tømmer vi maskinen oppe. Vi bør ikke ha så voldsomt mye nede i enden der. Det blir lettere for oss å finne alt med. Og nå, neste gang vi skal til med dette her, så skal jeg få lånt med en maskin. En traktor og en slik der oppsamlervogn som er for firkantbunt da. Slik at vi slipper å drive og kjøpe inn noe slik, for naboen her, han har, som vi kunne få lånet hånd. Han har for øvrig en bitte litt større presse med, nei presse hører du, bitte litt større skurtesker, som vi kunne ha bedre for lånet hånd hvis vi ville det. Men han sa at den skurteskeren kunne han ikke låne så mye vi ville, slik, for han trengte den jo selv med. Men var det slik at vi så at vi trengte å låne en større tresker en dag, hvis det var noe stort jorde som måtte ta kast, så var han mer enn villig til å være bjølplig med å låne oss den skurtreskeren den dagen da. Så det var jo snilt. Da vet vi da at vi har muligheten. Så da skal dere få se på neste innhavende episode hvor han bor. For det som er at neste innhavende episode, da skal vi gjøre ferdig det vi setter ut med i dag. Så da skal vi få kjørt inn disse der buntaten, får sette opp et bale storage, og så, ja, dette blir nok så bra at det. Så da har casen fått gjort en god arbeidsinnsats i dag, og det har på det med Valteran, og ikke minst skurtreskeren, det var den som har dratt mest. I grevens tid, jeg skal ikke dra episoder lenger ut enn dette jeg har gjort i dag, så da tror jeg bare at jeg sier det slik, at frem til neste gang, så sier jeg takk for i dag, og så sjåast med da. Ha det bra!